Da har vi fått besøk I studio igjen. Nå det Irene Hope Rønhovde, som ansatt I KNN. Du kan jo forklare litt da, Irene, hva KNN? Det kan jeg gjøre. Det en forkortelse for Kristiansund og Nordmøre Næringsforum. Mm. Det jo et fint og flott navn, men litt langt til å bruke hver gang man skal omtale bedriften. Ja. Så det egentlig en ny forening som startet nå I januar. Det en fusjon av tidligere næringsforeninger I Kristiansund og Averøy Tingvoll. Så vi har slått sammen hodene våre, alle vi som jobbet I små foreninger, til en stor forening for å få gjort mer av det vi aller helst vil gjøre mer av. Ja, for de fleste kjenner deg gjennom jobben I Kombiliv. Ja. Men nå alt slått sammen I en, skal vi si, en paraply, da, så alle som jobber med felles mål. Det stemmer. Mm. Ja, det noe positivt I byen da? Det det. Jeg går rett på sak, ja. Da snakker vi om Kristiansund sentrum. Ja. Ja. Der vil jeg si at det masse bra å si også. Vi hører jo kanskje litt for ofte at det lite å gjøre I sentrum, og at ting forsvinner ut. Men så sjekket jeg senest forrige uke hvor mange butikker har vi nå. Og da fant jeg 50 butikker. Og det var ikke tatt med Amfi Storkaja Brygge. Mm. 50 butikker og 30 steder som serverer mat eller drikke. Og det nok mer enn mange tror. Mm. Og det må vi klare å hause opp litt mer enn vi har gjort. Ja, hvordan skal vi klare det? Jeg har lyst til å ha med meg sentrum på å tenke felles profilering. Mer enn hva vi har gjort tidligere. Mm. Får vi se om vi... få kommet til en enighet om en god måte å gjøre det på. Ja, for diskusjonen har jo vært noe I media det siste, at folk bekymret for at sentrum skal dø ut, og at alt blir lagt ut til Løkkemyra på grunn av de nye etableringene som skjer der. Og når du kjører ut fra sentrum mot Løkkemyra, og kommer til, rett før du Futura, så har du lyst opp bygget på Høyre, der svær skjerm på veggen. Mm. Og der det en U-turn, og så står det sentrum. Ikke glem sentrum. Det et godt signal, synes du? Å henge opp en slik signaleffekt ute mot publikum? Det var et initiativ som kom fra sentrum. Mm. Det noen av butikkene som gikk sammen for å få det der til å skje, for å teste ut om det har en effekt. Mm. Så det gjenstår å se hvilken effekt de har av det. Mm. Det tidlig å si. Men hva med et samarbeid da, med sentrum, Løkkemyra, kanskje gjør noe forskjellig på forskjellige dager for å balansere trafikken? Ja, samarbeid alltid en fordel. Og så må vi se på regionsenteret som en helhet også, og ikke bare henge oss opp I en bydel. Vi må også se på regionen som en helhet, for vi har folk som bor utenfor Kristiansund kommune også, som skal ha tilbud både nært og I kjøreavstand. Mm. Så det masse å gjøre, og så må vi se på hvordan KNN etter hvert skal jobbe med handel, for her veldig lite satt, I og med at foreningen ny, og daglig leder har ikke begynt I jobben sin enda, så nå alt blanke ark og fargestifter, hvis jeg sier det litt sleivete. Men du har jo erfaring med, du har jobbet med sentrum I en årrekke nå, Irene. Mm. Hvordan kommer din kompetanse inn I et arbeid her? Jeg tror jeg nødt til å se på handelsbransjen og opplevelsesbransjene sammen. Og så må vi se det ikke bare isolert, men også som en viktig del av samfunnsøkonomien. For det har med arbeidsplasser å gjøre, det har med skatteinntekter å gjøre, det har med omdømme, rekruttering og bolyst å gjøre. Mm. Så det en stor og viktig bransje og et viktig tilbud som alle innbyggerne trenger. Hvor viktig sentrumsutvikling I den fasen her? Jeg tror det alfa og omega. At vi har et sentrum som funker best mulig, og der har vi potensial til å gjøre mye mer enn vi har gjort. Mm. Der kommer jo sentrumsplanen veldig hendig inn. Ja. For nå har det jo vært sånn at det å snakke om å modernisere sentrum fra gågata bort til grannområdet utenfor biblioteket. Men
Er det ikke viktigere å kanskje se enda større? Hva sentrum? Er det kun sentrum? Eller i Kristiansund sentrum må vi tenke litt større, ha litt større visjoner? Det kommer litt an på definisjonen din av sentrum. Vi kan se på Kristiansund som en by og tenke hele Kristiansund som et regionsenter, som en definisjon. Og så kan vi snakke om sentrum som en ganske tett kjerne med butikker som du orker å gå imellom. Og da vi nødt til å begynne å snevre inn og se på egentlig Kaibakken og omegn, hvis vi kan si det på den måten. Og nå har vi to, særlig to, egentlig tre gode plasser i byen som ikke utviklet godt nok, og det Rådhusplassen. Og så det Karolines plass, som den her plena foran Karoline Kino, og Kongens plass. Og sentrumsplanen har jo lagt opp til at de tre plassene skal få en oppshining som de trenger. Og jeg tror det også vil hjelpe på bylivet å ha gode oppholdssteder for de som ute og går i byen. For de tre plassene ligger også veldig godt til strategisk, hvis jeg tenker på bybildet. Det gjør det. Mm. Men det noen konkrete planer, eller alt bare på en ny begynnerfase nå? Det masse snakk, og så ikke ting ferdig skrevet eller tegnet, men det kommer jo en sentrumsplan ut på høring i år, og da tror jeg det legges opp til at Rådhusplassen skal åpnes opp en del for å gjøre den mer tilgjengelig, og så kommer det nok til å bli fokusert på mat og opplevelser knyttet til mat, både med torghandel, og de butikkene og restaurantene som ligger på den plassen i dag. I tillegg så torget et trafikkknutepunkt og en viktig del av byen. Så den plassen har man kommet ganske langt på å tenke. Kongens plass åpen. Mye fordi vi ikke vet hva som skjer med opera og kulturhuset. Så det blir spennende å se hva som dukker opp av ideer der. Det var det høyt opp og langt frem, tenker jeg. Ja. Ja. Så her er jo som musikk i min øre, jeg brenner jo for sentrum selv, og en ihuga fan av det. Hvis vi tenker litt nå, sommer 2016, så det også festivaler. Mm. Vi har Tahiti, vi har Byfesten, vi har Skjervafesta. Det er jo mye ting som skjer da. Det ekstremt mye på festivalfronten. Morocco, glemt jeg å si. Ja, og enda flere. Jeg satte opp en liste nå for ikke lenge siden over aktiviteter fra april til og med august. Og da har vi 7 festivaler i Kristiansund. Og det det jo ikke så mange byer som har. Nei. Så det jo helt strålende. Så det jeg klarer å utnytte det og lage mest mulig fest over hele byen. Kan vi markedsføre oss som festivalbyen i Møre og Romsdal? Kan det være en god PR-gimmick? Ja, minimum Møre og Romsdal. Ja. Kanskje vi skal dra den litt lenger? Midt-Norge. Jeg vet ikke, men vi har i hvert fall utrolig mange gode kulturarrangementer, og flere nye i år, blant annet Skjervafestivalen ny. Også Snadderfestivalen, som en matfestival. Hvor skal den være? Den skal være på Rådhusplassen. Ah, ja. Mm. Der blir det lokalmat. Det spennende. I juni, ja. Det gleder meg til, ja. Og sånne ting kan jo også være med å dra ekstra folk inn til sentrum. Ja, absolutt. Hvis vi da tenker enda lenger frem, hva skal vi gjøre da for å tilrettelegge at folk kan etablere nisjebutikker i Kristiansund? Er det noe de kan være behjelpelige med, for eksempel? Ja, jeg håper at KNN kan ta en rolle i by- og sentrumsutviklingen. Mest mulig for min del, utifra det jeg tenker. Nå ikke strategien i KNN lagt, men jeg ser et behov for at man jobber mer med gårdeiersamarbeid. Og det ligger jo i kortene at det må skje i Kristiansund. Mm. Vil det bety at vi vil nå gå ut for å få tak i gårdeiere og komme i dialog med dem for å lufte ideen? Ja, jeg tror vi trenger en funksjon for det i Kristiansund. Og så har vi noen erfaringer, men vi trenger flere erfaringer. Det finnes masse erfaringer på nasjonalt plan, ikke så mye på lokalt plan. Mm. Gjerne se at det blir gjort mer av det utover 2016 og 2017. Mm. Det mye som skjer da, så det ikke så svartmart som folk vil ha det til. Da. Selv om folk går og klager at det er gråpapir i en del vinduer, så det
faktisk positive ting å spore. Det vil jeg si. Ja. Du, jeg tror det får bli siste ordet, og så synes jeg det på sin plass å spille en låt for Arif og Eliassen, som heter «Kan ikke gi opp». Ikke det en grei slutt på intervjuet? Helt fantastisk. Ja. Lykke til med arbeidet, i hvert fall. Tusen takk. Takk for besøket.